about 6 weeks and 5 seconds. Ønsker vi dere alle sammen hjertelig velkommen. Åh, endelig! Ja. Skal jeg gå? Ja, skal du sikkert gå? Du skulle komme frem. Ja. Ja. Vi hadde
Det här hade vi planlagt ut att vi skulle göra. Ja, jag är väldigt god på planläggning. Knutsen, ja. Det här är ju inte naturligt det vi får lov till idag. Nej, jag skulle varit hemma och vaska. Ja, det var det du tänkte på. Nej, det var inte det jag tänkte på. Ja, okay. Det är ju helt fantastiskt att vi får lov till att arrangera det här arrangemanget. Det har varit väldigt fara i lång stund, men att vi får lov till att bryta ellers i det här i en ellers tuff tid, är sant för många. Ja. Att vi får lov till att komma ut och få lite avbräck, det är deilig. Det är inte mye av kulturella inslag på den här tiden. Nej. Så, vi ska vara kämpeglade för att vi får lov att göra det. Absolut. Du, Knut, det jag hade lust att få dig lite med på. Du, det här är inte planlagt, men jag prövar nu att komma lite in i hodet ditt. Da må du ha fart. Da må du ha fart. Da må du ha fart. Nei, ja. Trang øre gang. Ja. Men Knut, prøv å se for deg. Jeg vil skape en stemning. Ja, ja. Ja. Ok. Og da tenker jeg, se for deg nå. Det er vinter ute. Ja. Strømmen er god. Ja. Det er gode gamle dager. Ja. Det er fyr i ovnen. Ja. Ja. Og julestemningen sniker seg på. Ja. Ja. Kjæringen din bor søra før hun kommer seg hjem. Du er hjemme. Jeg får det. På det ønsketenking, eller? Nei, men du sier hun søra. Ja, jeg prøver jo å få deg med på en liten sånn. Herregud, da. Sier du, kan vi ikke prøve å skape en stemning? Det er jo det jeg ville frem til. Ja. Kanskje du ble det å skape en stemning bak på gitaren? Ja. Ja, da går vi tilbake. Ja, prøver vi å skape en stemning. Prøv å lage noen lyder og klunk litt i denne, så får vi se om vi klarer å få det til. Å, herregud! Thank you.
Ja, visste du vel det. Du kom det. Ja. Ja. Kom det. Dere får unnskylde hvis det kommer noen spontane ting her, så er det at det er ikke innøvda. Men vi må videre. Det er gammel akebrettskade. Vi går videre, og nå vil jeg arrestere deg litt, Knut. Du har vært litt eplekjekk her på bakrommet. Jeg har vært arrestert før. Ja. Men du har vært kjepphøy, og nå skal du få igjen. Jaha. Du har gått og påstått hele tiden her bak at instrumenter, det er ditt fagområde. Du kan spille på absolutt alt sammen. Det er ikke sånn jeg sa det, da. Du sitter hele gjengen bak deg, og du... Altså, du sier jo... Ja. Ja, det alle dikker ser deg frem med det. Du har sånn og sagt at du kan spille på tuba, på klarinett, på toblerone, og... På? Du er bedre på toblerone enn meg, det kan jeg fortelle. Trombone! Ja, trombone! Det skulle tatt seg ut og spilt på toblerone. Ja, jeg er sjokolade i det. Men, det var ikke det. Nå lurer du sikkert, Knut, på hvorfor det ligger ei veistikka på scenen her. Der. Ja. Ja. Er det bidraget til Riksvei 94 som ligger der? Nei, det kan det godt være. Men jeg utfordrer deg, Tøffen, til å se om du klarer å spille på den. På veistikka. På veistikka. Så folkens, ta vel og godt imot Knut Alfred Olavsen på Riksvei 94 sang. Han skal spille på veistikka. Som vi har lyst til å synge en duett med. Åh? Ja. Og hun er fra Hammerfest, men for øyeblikket bor hun i... Trondheim. Ja. Men ryktene sier at hun er på vei tilbake snart. Og det gleder vi oss jo til. Kanskje mannen sitter her i kveld i sammen, han vet ikke noe om det, men... vi har vært noen folk med kreft, og det er at han... Det er riktig før. Ja. Vi har bestemt det. Bestemte. Så folkens, ta vel og godt imot Tara Block! Thank you.
Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me, yeah. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. I didn't know just what was wrong with me.
Litt spørsmål bare. Kunne du tenke deg å synge refrenget på den bøbbende joggerlåten? Folkens, vi må gi en skikkelig applaus til han og Bertil Sitt for det. Vi gleder oss til av musikalsk Mathie. Neste artikken er fra Hammerfest Musikkforening. Ja? Kjell Are, kommer du frem? Come on.
svensk låt som heter Kärleksvisan, så jeg har jeg oversatt til nordnorsk. Jeg skal synge en sang til. Den er fra Polarekspressen. Jeg tar til sammen til den. Kjent av Josh Groban. Det heter Believe. Sette opp det her motestativet akkurat her. Ja, der ja. Sette opp der. Skitt. Så har vi alt under kontroll. Er det greit? Fint. Var det noe du ikke forstod? Ja, ok. Fint.
Du lurer på det. Jeg er sånn, Knut, jeg er jo syk opp. Bare gå på. Jeg ordner det her selv. Christmas Eve, babe, in the drunk tank, and old man said to me, won't see another one. And then he sang a song, the rear old Mountain Dew. I turned my face away and dreamed about you. For me and you, oh happy Christmas. I love you, baby. I can see a better time when all our dreams come true.
da hadde sang nummer to, som hun sang til sin mann. Min sang nummer to. Jeg har ikke gifta meg. Men jeg har, altså, 4 år på rad nå har de prøvd å finne en mann til meg, som jeg skal synge. Jeg har en liten høne å plukke med dere, for jeg har tatt opp et lite sånn regnskap her. Alle 4 har vært opptatt. Så hvis jeg skal være med til neste år, folkens, så tenker jeg at dere kan begynne å tenke litt nå. Ja. Så, så jeg skal ikke synge til noen, men jeg skal synge en sang om Jesus selv. Close up the other rain anymore.
fortvilt over ham. Ja, kom frem da. Nå må vi få den riktig til den her. Vi har kun en sjanse. Du klar? Ok. Ja, det greit. Ja, det greit. 6, 7, 8, 9. Jeg teller, jeg skal jo inn på 8! Nei, du skal inn! Se her, jeg skal vise deg. Ja. Ja. You check my nerves and you rattle my brain. Too much love drives a man insane. You broke my will, oh what a thrill. This place is great for us to pop. You came along and you're shaking me high. You came along and you're behind. You broke my will, oh what a thrill. This place is great for us to pop. Takk Lyd og Lys og AKS med Antti og Jonas her oppe. Gi dem en skikkelig god applaus. Tusen takk til dere med... Ja, jeg skulle bare si til han at han er da... Ja, du sa i går var du fri og frank. Det var fredag du var fri og frank. Men på vegne av oss alle sammen, så ønsker vi dere vel hjem og riktig god jul. Her er kjøringen med siste låt. Ja! Yeah.